Og da er vi direkte inne her fra Lillehammer camping, eller Ringsaker, i Oppland kommune, om du vil. Vi sitter og venter på at Håkon André Ingebrigtsen skal komme og passere matstasjonen. Og der kommer en der langt der borte. Kan det være Håkon som kommer der? Nei da, det er ikke det! Det er sognepresten i Lillehammer! Han går på ski, og han går fort! Og hvem er det som kommer bak han igjen? Hvem er det? Jo, det er han! Han store fra Asker! Håkon! Han kommer i stor fart, og han er helt oppe i rumpa på sognepresten der! Og hva er det som skjer? Sognepresten drar fram en svart kondom! Hva gjør han? Han tar den på Håkon! Vi er vitne til noe stort her. De ligger oppå hverandre borti der nå. Han pumper på Håkon rett ved mål. Og så skal dette gå. Hvem skal vinne, og hvem skal stå? Vi ser at Håkon prøver å krabbe seg inn mot mål. Kan det gå? Nei, sognepresten tar tak i håret på Håkon. Han får rast og flytter igjen. Og så skal dette gå, da. Håkon river av sognepresten klæra. Sognepresten ser sinna ut. Han tar Håkon. Klemmer Håkon inntil seg. Og så ligger de der og beføler hverandre. Men det er ingen som har kommet over målstreken ennå. Det er bare en centimeter om å gjøre. Men hva er det som skjer? Jeg ser noe som glinser der borte. Det er Håkon sitt lem. Sognepresten har satt seg opp på. Men det der kan ikke gå bra. Og så skal det gå bra. Det er så lenge før, og det holder målstreken begge to helt likt, og det går for alle sammen! Gratulerer så mye, og du skal bli pappa, Håkon! Men da må du legge på dataen og legge til noe musikk.